Som et ledd I den nye offensive markedsføringsstrategien har organisasjonen Ku Klux Klan bestemt seg for å forsøke å endre folks oppfatning av deres virke. Altså, vi I Ku Klux Klan har alltid blitt anklaget for å være sånn kjefte klageklan. Og den negative kritikken I mediene tar vi veldig seriøst. Og hva sier vel mer om positivitet og omgjengelighet og den vaska klene til folk? Hei, det etnisk rens og vask. Du snakker med Trum. Et stort parti med hvite kepa. Ja, men det skal vi få til, vet du. Ha det, du. Etnisk rens og vask har spesialisert seg på hvit tøyvask. Det går tregt for det nyetablerte vaskeriet, men de forventer en økning I omsetningen etter forrige ukers Flyers-stunt. Med en timeplan full av korsbrenning, demonstrasjoner og konfirmasjonsfester, så det både krevende og dyrt å holde uniformen rene og pene. Altså, vi hadde sett oss dritlei på å bli uglesett av det personalet på vaskeriet når vi skulle vaske uniformene våre. Hva skal vi gjøre nå? Han jo gul. Han jo ikke svarte. Så business er business. Du, vi har sørt litt sojasaus på skjorten min. Klarer du å fikse det, eller? Sojasaus. På spørsmål om hvorvidt Ku Klux Klan også har endret sitt syn på utlendinger, har guttene dette å si. Altså, problemet ikke nødvendigvis den mørke vasken. Problemet oppstår når du blander den mørke og den hvite vasken. Og du vet om man ikke blander fargen. Fader.